Blant seervideoene denne gang er en riktig charmerende beverfamilie filmet i Oslo. Men Tom Hansen i Oslo, han har filmet en beverfamilie i Sørmarka i nærheten av Oslo, og ja, han har fått en skikkelig fin familieidyll festet på teipen han. Ja, han mener å vite at dette er første gangen at de 3 måneder gamle ungene kom ut av beverhytta og møtte verden utenfor. Og her er mor selv. Og vi ser hun klør seg noe så inderlig i pelsen her. Vi ser jo spenene henger her. Ja, det så nesten udelikat ut her, synes jeg. Jeg er overbevist om det er delikat for de ungene som de er beregnet for. Ja da, men når de nå er ute for første gang, så skal de selvfølgelig prøve seg på en hel del annen mat enn mors melk. Ja, det er veldig god opptak det her, og han sier jo selv at familien, og spesielt ungene, ble mer og mer tillitsfulle. Han kunne jo filme de yngste her på bare 1 meters hold på slutten, og det er sjeldent. Det er det, og så er det veldig hyggelig at sånt nå kan skje like utenfor bygaten i Oslo. Og her er det jo riktig trivelig beveridyll filmet på ettersommeren i år. Og her er de 2 ungene da, i litt klabberier. Det er vel bare en leik antagelig. Vi kan vel legge til at vi senere kommer med et helt program om bever. Det er ikke tatt i Oslomarka, men det er tatt nede i Agderfylkene. Ja, det kan vel hende at fotografen der har hatt en større oppgave. For det er jo helt tydelig her at beverfamilien her, den har et godt forhold til fotografen. Og det er jo artig å legge merke til hvordan de spiser barken av kvistene her. De bruker jo faktisk forlabbene som hender. Ja. Og litt sånn lysking, holdt jeg på å si, må til. Litt sånn ja, fjerning av uthøy på hverandre. Men Tom Hansen i Oslo, han har filmet en annen sjelden fugl. Det blir mye sjeldne fugler i dette programmet. Og den ser vi her. Ja, det er virkelig en fraktkar. En mandarinand som slett ikke hører hjemme i Norge, som er filmet på Trollvann oppe på Grefsen i Oslo. Og sannsynligvis så har vel den andre her sitt opphav i et eller annet oppdrett, kanskje, kommende fra et eller annet parkmiljø. For mandarinene er jo veldig populære da å ha i parklandskaper. Denne var vist ekstra populær blant de andre enn også, i hvert fall blant en del av stokkehendene. Ikke hanne, men hundene. Blant hundene, ja. Det kan vi jo skjønne. Vi ser hvordan han er kledd. Ja.